en del av de mange reaksjonene som har kommet når det gjelder kartlegging, språkkartlegging i barnehagen, tror jeg må forstås i lys av de underliggende trender som har vært, altså en del av den debatten som i forhold til nettopp forholdet til læring, altså læringsaspektet i barnehagen. Og små barn, de vil vi det beste med, og derfor så vil vi gjerne, ja, denne har sagt, vite mye om dem. Og vi vil vite noe om språkutvikling. Vi vil kanskje også vite noe om kunnskapsutvikling i forhold til tall, i forhold til bokstaver. Det noe med en personlig utvikling som i og for seg lett å forstå at man vil følge. Og så skal altså dette barnet da forhåpentlig få med seg et stykke papir videre opp i skolen. Og da tenker jeg, må det ikke også et personvernaspekt ved dette? Må ikke også små barn faktisk har behov for å kunne begynne på blanke ark når de går inn i skolen? At det å kartlegge barns og sånn sett enkeltmenneskers ferdigheter og kunnskaper på alle områder til slutt når et punkt hvor personvernet må veie tyngre. Jeg skulle gjerne høre statsråden reflektere litt rundt det. Statsråd Halvorsen. Jeg skjønner godt, og jeg mener det sunt at det diskusjon rundt kartlegging av barns språkutvikling i barnehagen. Jeg mener det helt avgjørende at man har et kritisk blikk på hvordan dette gjennomføres, og at man ikke tenker skolsk når man vurderer barnehagen. Barnehagen har en veldig viktig verdi i den pedagogikken som vi tradisjonelt har i den norske og nordiske barnehagetradisjonen. Men jeg mener at vi har funnet den balansen som gjør at man får et tilbud, det jo ikke obligatorisk, det et tilbud om et verktøy som gjør at man kan finne ut av om barn har problemer med språkutviklingen på et tidlig stadium. Vi har alt for mange ganger opplevd at man sier om en 18, 19, 20, 25-åring at ja, han kunne vi se allerede i barnehagen at sleit. Sånn kan vi ikke ha det. Hvis man ser at en 3-åring sliter, så skal en 3-åring ha hjelp. Så jeg har stor forståelse for at det diskusjon rundt dette. Ikke minst fordi vi har så mange eksempler fra høyrestyrte kommuner som hals over hode har satt i gang de rareste tester av småbarn i barnehagen, uten noe av den kritiske innvendingene som Thommessen her kommer med. Så jeg forstår den tilbakeholdenhet har vært i barnehagesektoren på dette. Det jeg ikke forstår noen ting av, det hva Høyre mener om språkkartlegging.